Anne Friis en ung tekstilkunstner som ofte bruker ting og materialer som vi ikke forbinder med kunstens verden, sånn som latexhandsker og nylonstrømper, eller sånn som her, i Klump fra 1998, hvor hun har brukt et mykt rødt fløyelstoff som hun har sydd sammen til lange pølser og viklet de sammen på en måte som gjør dem til romlige skulpturer. Vi glemmer rett og slett at de laget av todimensionale tekstiler. Det som fascinerer meg i stedet de referansene som selve skulpturens form gir. Den gir en forunderlig assosiasjon til kropp og indre organer. Det de indre organer som tarmene våre, eller vi rett og slett inne i hjernens buktende strukturer? Eller ser vi formen til et hjerte? Når jeg tenker på Hanne Friis sin skulptur, så tenker jeg på et hjerte. Og det trenger vi disse dager, et hjerte som kan varme, selv om vi ikke kan fysisk klemme hverandre. Og hadde vi kunnet ta og kjenne på skulpturen, så hadde vi også kjent hvor myk og fløyelsbløt den er. Et varmt og mykt hjerte er så viktig i denne tiden, både nå og i fremtiden.